Selv om Martin Ødegaard har alle forutsetninger for å ta av. Men jeg får fortsatt. For stortalentet verdens beste skussmål av kameratene. Jeg har kjent han siden jeg er liten, og han er alltid snill og hyggelig mot oss andre. Så han har vært på banen mye, og han har jobbet for det han har gjort nå. Så alt gjerne det. Om du tar han nå, så kommer du ikke langt om 10 år. Det er da jeg skal være best, og det er ikke nå jeg skal være best, og det vet jeg selv. Så. Martin er som et forbilde for dem, og da får de sett hvor lista ligger. Og det er kjempeviktig at han kommer ned og tar vare på unge spillere. Og det er jo kjempekult for oss at vi har en tippeliga-spiller som er med å spille med oss. Det er kjempekult. Det at en så ung spiller kommer inn på banen med flagg på brystet og med folkets velvilje, med et desperat ønske om at vi vil at du skal lykkes. Nasjonen klamrer seg til deg og knytter håp og forventninger til at akkurat du skal vise deg å håndtere denne type livsforhold, denne type situasjon. Ødegaard til skåring! Der er det!